Hallo og hjertelig velkommen tilbake her ved Ryfylkemuseet. Vi er igjen i dag i utstillingen vår, Vølt, som handler om reparering, altså vøling av gjenstander eller objekter og gjenbruk. Og da tok vi en gjenstand fra denne utstillingen, som er faktisk utstilt her, fordi den er en av mine favoritter. Jeg synes den er fantastisk. Den er ganske forferdelig også. Og jeg skal forklare hva for det. Altså det vi har her er en underbukse. Og denne underbuksa er laget i ull. Det er en forholdsvis grov og tjukk ull som den ble laget i. Og det er en strikketøy. Og så ser man at den har veldig mange rare sømmer, og det henger sammen med denne underbuksa ble ikke produsert som underbukse, den ble først produsert som genser. Og så var genseren oppbrukt etter hvert, og man brukte ermene til genseren til å lage bein. Og så kan vi se her, her er det en søm, som også går på den siden, og det tyder på at ermen den var litt for trang for å passe over et lår, og da måtte man bare sy på et stykke. Her er det andre del av genseren som ble gjenbrukt til denne underbuksa. Og hvis vi bretter den litt opp her, så ser vi her er ryggen. Her er det sydd på en blå-grå stoff, sannsynligvis også ull. Det tyder disse mølsporene på. Og det er bare for at den underbuksa skulle komme langt nok opp for å dekke over nyrene. Fordi det er jo det du vil beskytte. Og det hele er kantet med denne veldig fine og fargerike bomullstoffen. Som jeg vil datere til sånn cirka midten av 1900-tallet. Og det skal også være sånn cirka dateringen av den underbuksa her. Vi vet ingenting om dette objektet. Det er veldig trist, egentlig. Vi vet sånn cirka en datering utifra stoffet. Vi vet at den hører hjemme til Kolbeinsveit. Den er del av Kolbeinsveit-samlingen vår. Men utover det vet vi ingenting. Men det er ikke så farlig, fordi jeg synes at objektet i seg selv forteller en fantastisk historie som er verdt å fortelle videre. Og derfor valgte vi den ut til utstilling.